Jeg vil jo si kanskje at hver kirketjener i Rinnan i hvert fall, det er mer blir en livsstil, for å si det sånn, for alt du gjør blir jo relatert opp mot kirka. Alt sammen, nå kommer graveren, liksom, det er jo den humoristiske tonen blant dem jeg fær sammen med i hvert fall, da. Ja, vi graver på kirkegården, vi treffer på skjelett og hodeskalle, og men noen må gjøre det, noen må gjøre det. Jan Brødreskift og er kirketjener og gravar i Rindal og Surnadal kirker. Jeg ser at det er mye trange plasser der enn før. Det er ganske tett med både støtta og hekka de fleste plassene egentlig. Hvilken maskineri er du kjører her nå? Jeg kjører en Husqvarna Raider med klippepanne i front da. Så vi kjemper under hekka og benka og sånne ting da. Ja, er det effektivt denne her? Det er vel det mest effektive vi har, ja. Ja. Det blir ganske fint dette. Ja, det gjør det. Ja. Det tar tid, men det blir. Her er sommeraktiviteten. Det er sommer, ja, vår og sommer. Ja. Er det mest mulig klipping, ja. Men du har jo store områder å ferde på. Ja, vi har 9 kirkegårder. Ja. På 8 forskjellige kirker. Og dere er 2 mann. Og vi er 200% stillinger som til sammen da. Ja. Vi er 3 mann da, men det er 200% stillinger da. Det blir jo litt enn hver gang dere kommer på hver plass da. Det gjør dessverre det. Det tar litt tid å klippe en sånn stor kirkegård. Det gjør det. Og når vi er lite folk i starten på våren for eksempel, så er vi er jo 2,5 mann da, som skal klippe 9 kirkegårder. Det er en enkel tegnesykkel. Hva er det sånn cirka lengt på en kirkegård da? Jeg går dagen og går en full dag her med storklipper, ja. Jeg gjør det, ja. Er det mye kritikk å få da? Vi får en del negativitet, ja. Ja. Og det er jo forståelig. Vi er ikke bemannet til å ha det i parktilstand, rett og slett. Nei. Sånn at... Altså ikke rett og slett at graset blir for høyt? Graset blir for høyt. Folk vil jo ha det fint på kirkegården, det skjønner vi jo alle sammen. Mm. Men vi får ikke det på mai og juni. Og så blir det veldig fint når skoleungdommene kommer da. For da får vi et eget klippeteam som feier fra kirkegård til kirkegård da. Og sånn, ja. Ja. Så, og da administrerer vi jo bare det. Så ja. Får vi gjort det andre vi skal gjøre, som begravelse og gudstjeneste. Ja. For det er jo mange som vet jo hva du gjør. Men omfanget av det du gjør, sikkert de er klar over. Det tror ikke de fleste av dem ikke er klar over, nei. Nei. Vi gjør alt. Egentlig, bortsett fra presteoppgaver og spilling. Ellers så er vi med på det meste i jobben da. Hvis vi tar en vanlig dag da, så er det hverdagen. Det er noe vedlikehold og ettersyn både av utevendig areal og innvendig areal. Samt at vi har renholdet, kan du si, i kirka da. Støvsuging og vasking og klargjøring til tjenestene som er i kirka da, med gudstjeneste og begravelse og sånne ting. På en begravelsesdag så er vi jo med på hele løpet egentlig, for at vi begynner dagen før, da graver vi grav, ordner opp sånn at det er klart til begravelsesdagen. Og morgenen begravelse så er vi første mann i kirka. Åpne opp kirka, sørge for at det er varme og lys og alt er klart og i orden, rent og pent. Og så er vi med på hele løpet underveis da. I Rindal kirka så er det jo lydanlegg opp på galleriet, samt videoavspillingsutstyr kan du si, så vi kan
kan i realiteten sende en begravelse på nett. Det er ikke bare å bli en kirketjener. Det kan jo kanskje si at det er litt, du må være litt egnet. Du må like å være med folk. Du må tåle at folk er trist og lei og er i en spesiell situasjon. Særlig på dødsfall og begravelser og sånne ting. Så at folk har... Nei, hva som skal til? Jeg tror kanskje mye som gjøres i kirka kan jo læres. Så jeg tror kanskje egnethet er en viktigere del enn kompetansen ellers. For jeg kunne ikke noe med det kirkelige egentlig når jeg startet i kirka. Jeg lærte meg å kjøre gravmaskin. Jeg var på kurs og kjørte opp til gravmaskin for å kunne begrave folk. Og den kursingen som jeg har vært på med både fallsikring, liftkurs og alt det der, det er jo ting som ikke jeg har hatt bruk for før. Sånn at mye egnethet er en viktig del, for du må kunne være sammen med folk. Jeg vil jo si kanskje at hver kirketjener i Rindalen, i hvert fall, det er mer blir en livsstil, for å si sånn, for alt du gjør blir jo relatert opp mot kirka. Alle sammen, nå kommer graveren. Liksom, det er jo den humoristiske tonen blant dem jeg fær sammen med, i hvert fall. Da. Og det er mange som synes det er veldig skummelt, da. Men det er jo overhovedet ikke skummelt. Det er jo verdens mest naturlige ting vi holder på med, egentlig. Men det er ukjent, og da blir det skummelt. Vi gjør det. Ja, vi grev på kirkegården, vi treffer på skjellett og hodeskaller, men noen må gjøre det. Noen må gjøre det. Og det er ingen av de hodeskallene som har hoppet på bit av leggen. De er grovlagt på en kirkegård, og de tar hånd om der, og de vil bestandig være der. Det er ingen som fjerner noe derifra. Ny kiste kommer oppå, og gjenbruk på gamle graver. Så vi setter jo kista ned, sammen med alt det vi finner som ligger under kista, og har igjen. Og sørger for å ha igjen på en hensiktsmessig måte. Og kirka betyr veldig mye for veldig mange, egentlig. Både her og på kapellet, da. Så håper vi får klare å holde alle de kirkene åpne, for å si det sånn, da. For det er jo trang økonomi. Har dere merket noen forandring i etter 2017? Det var kommet, det er jo litt annet krav til ting. Jeg vet ikke så veldig mye om akkurat summa og sånne ting, men den er nok blitt strengere i økonomien. I og med at det var en 100%-stilling i Rindalen som er redusert til 50 nå, da. Og selv om det er 50%, så forventer folk at du skal gjøre akkurat like mye som når det var 100. Og det er jo helt teoretisk umulig, egentlig. Her i Rindalen så har jeg sett at dere har pensjonister på frivillig basis som gjør dugnadsarbeid. I 2020 så var det Rindalen kirke, hovedkirka, de var fokusert på. Og i 2021 så er det Øvre Rindalen de har fokusert på. Det er pensjonisterne som har ledig tid på dagtid. Ja, det har vært pensjonister som har vært med, ja. Det har det. Med bred kunnskap, for å si det sånn, da. Veldig bra dugnadsgjeng vi har også. Hva har de gjort med kirkene, da? På Rindalskirka så er det jo mala, det er ordnet utvendige murer, det er klippet plen, og det er fikset vindu, og ja, alt, altså, mye rart. Ja. Så det er mange timer. Jeg har detaljer i hodet, men det kommer ikke på. Men det skal holde på ganske mange måneder for å kunne ha gjort den jobben som kirketjener, ja. Og heller ikke tatt kompetansen. Det ser ut som at det blir mer og mer dugnadsarbeid. Er det vært litt dårligere økonomi blant kirkene? Hvordan det er generelt, det har jeg litt for lite oversikt over. Men her i Rindalen i hvert fall, så er det jo sånn at det er bevilgninger fra kommunen som er hovedinntektskilda.
Og den har blitt redusert nå i løpet av de par siste årene. Og så da har Soknerådet oppfordret folket til å møte litt på dugnad for å kompensere litt bortfall til det en kan ha av ansatte folk da. Og det var litt sånn bakgrunn som startet der dugnadsarbeidet, særlig det med malinga på hovedkirka, som var en ganske stor jobb. Og så har vi nå utvidet litt de her to siste somrene til å holde på med litt andre ting enn å male og utvendig. Så bakgrunnen er nå litt for at det har vært trangere økonomi, men det er nå mange som føler tilknytning til kirka og kirkegården, og gjør gjerne en innsats også, uansett hvordan økonomien har vært. Så det tror jeg at i og med at noen som setter seg litt i bresjen, og Soknerådet har nå gjort det også, og prøvd å få i gang noen dugnadsinnsats, så det tror jeg har kommet til å skje uansett økonomi. Men behovet er enda større når økonomien svikter litt, selvfølgelig. Vi kan ta litt om kirketjeneren her, for at for to år siden, som du sa, var det her fullstilling i Rindalen, men det har gått ned på 50%. Fortell litt om det. Ja, det er det. Og det Soknerådet har nå hatt den vanskelige jobben da, når de har fått mindre bevilgninger, så hva er det de skal redusere på? Og når det gjelder bemanning i hvert fall, så er det kirketjenerstillingen som har gått ned mest da, for å tilpasse seg de nye økonomiske rammene. Og da er det noe, det er drift og vedlikehold av kirkegard og kirke som kirketjeneren stort sett jobber på. Så da blir det kanskje der behovet for å kompensere med dugna og bli størst. Men det, vi er på arbeid både lørdag og søndag enkelte ganger. Ved vigsel så er det lørdagsarbeid gjerne. Og så er vi på arbeid søndagen og har gudstjeneste. Kanskje kanskje to gudstjenester. Og da må vi ta igjen i fridagene en gang. Og det er jo ellers med til uka, sant, ja. Vi får jo kompensert for en fridag. Så vi har jo like mange timer arbeid vi som andre folk. Men det meste er en arbeidsdag ut. På en begravelse så regnes det 15 timer jobbing. Og det innebærer? Det innebærer at realiteten har igjen 3,5 timer. Mm. I de 15 timene, hva gjør du på da? Det begynner, hvis vi tar sommerhalvåret da, så begynner vi dagen før å grave grava. Ordne klart og sånn at det er klart til begravelsesdagen. Det går alltid fra 2 timer til 4 timer, kommer man så veldig på forhold og grunnforhold og alt sånne ting. Og begravelsesdagen så åpner vi kirka. Da har vi vasket og ordnet opp kirka den dagen vi grev, for eksempel. Så da åpner vi kirka og sørger for at alt er klart og fint kista kommer. Så hjelper vi nå på å bære inn kista og få den på plass. Så vi nå til stede i kirka hele tiden. Og da får vi gjort noe annet. Så når det begynner å nærme seg begravelse, så er det av med arbeidsklærne og på med dress. Og da er vi til stede på begravelsen og passer på lyd og sånne ting. Lyd og varme, skal du si. Og så er vi der helt til kista går ut, opp til døren. Og kista går den, bæres med ut og til graven og senkes. Og da kan vi da begynne å ordne opp i kirka igjen. Bytte dressen om til arbeidsklær. Og ha på seg støvlene og gå og rydde opp. Og ha igjen din grava etterpå. Det skjer etter følge av forlatt gravstedet. Det er ganske omfattende. Det er ganske omfattende, ja, det er det. For det skal nå se fint ut, og vi skal nå ha en høl og rydde bort utstyret, og vi skal legge på torba. Jeg gjør i hvert fall det i Rindalen, legge på torba. Og legge kransene på plass, sette opp kors, inn og skrive i boka, hvor den legger den, og plassering og alt sånne ting, lås kirka. Og så er det klart. Hvordan havna du her i Rindalen? Det er nå den kjærligheten det da. Treffet en gau rindjærling, som jeg ville ha sagt på rindjærls, kanskje. Og
endte jo med at vi ble flyttet noe sammen og gifta oss etter noen år da, i Rindal kirke. Hvordan var det nok treftest? Anne-Kari kan fortelle. Det var i 2008 på våren. Det var jo akkurat begynnet med Facebook. Så det var faktisk en, jeg vet ikke, de kalte det vel egentlig en app på Facebook, som jeg fikk et bilde på, som jeg svaret på. Og så begynte vi nå å snakke der. Sånn startet det. Overhodet ingen verdens ting. Jeg må, det var en gang. Nei, jeg må ta på GPS-en. Og da kjørte utover og svinga gærlig, og da kom jeg til Jøabakken nummer 4. Jeg trodde det var her jeg har bodd. Og der sto en gåsord tom. Da ble jeg litt skeptisk. Den første hun drept, det var gåsord. Gåsorden, ja. Men jeg klarte noe karma hit, så jeg kom noe hit på middag da. Det var noe den dagen da. Så får jeg meg hjem, og så treftes vi etterpå på bakkeløp oppi på Løkken. Og da var løpet kjørt, for å si det sånn. Jeg har alltid trivdes som sykepleier, og synes at, altså jeg synes nå det er verdens beste jobb da. Og før jeg flyttet hjemme til Rindal da, så jobbet jeg 7 år på sykehuset i Trondheim. Så jeg var litt spent på når jeg flyttet til Rindal og jobbet på en eldre institusjon eller sykehjem da. Men det er kjempespennende. To forskjellige ting. Ja, det er det. Men jeg har trivdes i Rindal helt fra dag 1 med å jobbe på korttidsavdelingen på sykehjemmet. Når han kom på besøk hit første gangen, og vi fikk snakket litt, så har jo jeg fått i på sykehuset på kreftavdelingen, og da viste det seg jo at Jan han har vært portør på kreftavdelingen i de samme årene som jeg var jobbet på kreftavdelingen, men det vet vi egentlig ikke også. Og så har jeg en litt ubehagelig opplevelse, men det var innbrudd på medisinrommet en natt. Og da kom vakta. Og hva var det? Ja, det var Jan. Ja, men det visste ikke, det koblet ikke vi før vi snakket om. Så treftes fær. Ja, faktisk. Hvordan blir det med fritidsaktiviteten og sånt? Hva gjør dere på da? Da er vi er en del på tur da. Vi er en del på bilturer og en del fjellturer har det blitt også. Både i nærområdet og andre plasser egentlig. Så vi er glad i å ferre da. Vi liker å være på tur vi da. Vi altså, driver litt med pistolskytinga da. I Rindal sportskytere. Hva er hobbyen din da? Det er jo en og med i saniteten, det han har vært med, og så ellers så strekker jeg meg en del. Enda er litt glad til å være hjemme også, da. Jeg da, sånn. Når det er bort så mye, så på rare tidspunkt, så er det veldig godt å være hjemme også. Være hjemme i helg, det er liksom godt det å slappe helt av. Hva finner du da når du slapper helt av, da? Ingenting. Vi kan jo bare sitte og kan være i ro, ja, for å si det sånn. Blod på TV-en. Se på TV-en og kose seg og sette ut sånt, i pergolaen eller ut på verandaen.